Alle sammen til vår webinar God forskermorgen. Dette webinarseriet organisert i samarbeid av Multiconsult og Hydrosen, og en gang i måned kommer en forsker fra Hydrosen å presentere sin arbeid til oss i bransjen. Jeg heter Filip Patočka, jobber i vannkraftseksjonen av Multiconsult, og har glede å invitere Halvor Kjerås å dele sin forskning på fiskevennlige inntak for vannkraftverk. Kanskje noen av dere vil spise frokost mens Halvor presenterer, og vi får høre om hvordan vi bygger nye kraftverk som ikke spiser laks og ål til frokost. Gjerne stille spørsmål i chatten, og vi vil ta disse på slutt av presentasjonen, og webinaret som vanlig tatt opp. Da ordet til deg, Halvor. Tusen takk. Jeg heter Halvor Kjerås, for de som ikke kjenner meg. Nærmer meg slutten av finansieringen i doktorgraden min. Jeg er opprinnelig sivilingeniør, jobbet i Sweco i 6 år med damkonstruksjoner, og så nå har jeg jobbet mer med tverrfaglig arbeid da, i doktorgradsarbeidet mitt. Tittelen på presentasjonen i dag er jo anbefalt fiskeinntak, så for de som ikke tok det, så er det altså et forsøk på et ordspill mellom inntak av fisk i form av mat, så satt opp mot det tragiske at mange kraftverksinntak spiser langt mer fisk enn det vi vil egentlig ønske å anbefale. Og løsningen på det er jo ikke å legge ned vannkraften. Vi ser jo i dag hvor avhengige vi er av mer grønn kraft. Så det vi må gjøre er jo å sørge for at grønn kraft faktisk er grønn. At den ikke bare setter en grønn merkelapp på den, men at vi faktisk sørger for at den vi kan produsere kraft uten at det går for mye på bekostning av naturen. Disposisjonen for presentasjonen er ganske kort. Jeg skal fortelle litt om vandrende fisk og deres forhold til kraftverk først. Så skal jeg vise 2 eksempler. Et om ål fra Sverige, og så et eksempel om laks i Norge. Og til slutt kommer noen anbefalinger. Jeg antar at en del i publikum ikke har så mye greie på vandrende fisk, så jeg starter liksom med det basic der. Så hva er en vandrende fisk? Jo, det er en fisk som for å fullføre livssyklusen sin, så man beveger seg fra et habitat til et annet, fra sjøvann til ferskvann til fisk, eller motsatt. Vi sier at en fisk er anadrom. Ana betyr opp på gammel gresk, og drom betyr løp. En anadrom fisk, den gyter i ferskvann og vokser i havet. Det mest kjente eksempelet er jo laks. Forskjellet seg litt. Vi har også sjøørret, vi har røye, og alles favoritt, havniøye. Motsatsen til anadrome fisker er katadrome, der katta bør tinne ned, og de gyter i havet og vokser opp i ferskvann. Der har vi ålen som typisk eksempel. Vi har også stingsil, trepigget stingsil, og flyndre, skrubbeflyndre. Begrepet diadrom, der dia betyr gjennom, er en fellesbetegnelse på både anadrome og katadrome fisker. Det flytter seg mellom ferskvann og saltvann, men sier ikke noe om hvilken retning. Og til begrepet her er potamodrom, der potamos betyr elv på samme måte som i hippopotamus, og de vandrer bare i ferskvann. Eksempel da er jo storørreten som gyter i bekker, men vokser opp i innsjøer. Må ikke forveksles med hippodrom, som er en veddeløsbane. Og så hvordan påvirkes da de vandrende fisk i en elv der det er et kraftverk? Hvis vi kan se litt på livssyklusen først. Ålen klekkes altså i saltvann i Sargassohavet, driver som en larve til kysten av Nord-Afrika og Europa. Det blir helt sånn gjennomsiktig glassåler, så begynner den å klatre oppover i elva som en åleparing, og så skifter den farge til sånn gulbrun og lever da i elver og bekker og innsjøer. Mange år, kan leve opp til 40 år. Og så når den da begynner å bli kjønnsmoden, så skifter den farge igjen til sånn metallaktig, og da går den ned til havet igjen og svømmer da til dette Sargassohavet utenfor
utenfor Karibia eller noe sånt, så alle ålene gyter på samme sted. Med laksen er det motsatt. Klekkes opp i bekkene, vokser opp som yngel der, og når den er fase stor, så skifter den også farge til en sånn metallaktig, kalles smolt, og da går den ut i havet. Og der vokser den seg stor, og så kommer den tilbake til akkurat samme elva, og legger egg på nytt. Og så var det kraftverkene da. I en naturlig elv så kan jo fisken svømme helt opp, og når den skal ut igjen så kan den svømme helt ned. Men hvis vi setter et kraftverk midt på strekningen der, så ødelegger vi jo konnektiviteten i elva. For det første så mister vi et habitatområde på midten, for det er tørr elv. I tillegg så hindrer vi at laksen kan gå fra havet og helt opp til området der oppe. Så ikke bare vi mister dette området, men vi mister hele det oppdømsområdet også. Så det åpenbare er jo å få en minstevannføring her, så vi i hvert fall sørger for at det er vann i dette området. Og da kan jo fisken svømme opp dit og svømme ned igjen, men den kommer jo ikke forbi kraftverket, forbi dammen. Det er en problemstilling som i stor grad er løst med forskjellige typer fisketrapper. Og da kan sørge for at fisken kommer opp. Men når den skal ned igjen, så kan man ofte ikke bruke disse fisketrappene. Mesteparten av vannet går gjennom kraftverket, og da vil fisken også bli lurt til å svømme inn i kraftverket og møte en ublid skjebne der. Det er spørsmålet hva vi kan gjøre med det leddet der. Og mønsterpraksisen der er jo en fisketett rist, altså en rist som har åpninger som er mindre enn størrelsen på fisken, så den ikke kan tvinge seg gjennom. Dette er en utforming av den, som skal være litt glatte, avrunde kanter oppstrøms, så fisken ikke skjærer seg også. Medfører jo selvfølgelig at rista må være ganske stor, du får litt falltap, og det kan jo tette seg med drivgods og løv og kvist og sånt. Så ikke uten problemer. Men en fisketestrist fordrer også at du har et omløp et sted, et sted der fisken kan liksom komme seg unna. Skille mellom to typer sånne fisketestrister, en alfarist. Dette er sett fra siden. Den er en vertikal angle, vertikal vinkel. Typisk 30-45 grader, helst nærmere 30 grader i forhold til innstrømningsvannet. Da er liksom tanken at fisken blir ledet opp til overflaten, og så kan svømme der nedstrøms. Motsetningen er en betarist. Her ser vi elva fra toppen. Og det er altså en horisontal vinkel. Som typisk så er det ca. 30-45 grader, helst nærmere 30 grader, i forhold til innstrømmende vannstrømning. Da leder jo fisken til siden på elva, der det også er et omløp. Begge disse ristene fordrer jo at vannhastigheten som går gjennom rista er såpass lav at fisken ikke blir sugd innpå, typisk lavere enn en halv meter per sekund. I tillegg så fordrer at det er en viss sånn parallell strømning på vannet, sånn at fisken skjønner hvilken vei den skal bli ledet. Og så er spørsmålet, kan vi bruke noe om kunnskapen vår om adferden til fisken for å få bedre inntak? Så hva vet vi om fisken? Vel, det vi sier om smolten er at smolten svømmer i overflaten. Den er veldig motivert til å komme seg ned til sjøen. Og bruker store hastigheten i vannet, så svømmer det typisk i den øverste halvmeteren av vannsøylen for å gjøre. Det er jo en åpenbar løsning å ha en fluktåpning på toppen, så fisken kan svømme forbi der. Motsatt for lakkbålen. Bottom dweller kaller man det ofte på engelsk. Trives langs bunnen i innsjøer og sånt, så ålen svømmer langs bunnen får vi ofte høre. Da er det jo typisk at man vil anbefale en åpning langs bunnen som ålen kan svømme ut der. Et eksempel fra Sverige som jeg har jobbet mye med, en artikkel som er i publisering nå, har ikke kommet ut enda. Hertig kraftverk ligger i vestkysten av Sverige, sør for Göteborg.
et kraftverk med to kraftstasjoner. Der det har vært jo store ombygginger i mange, mange runder. Den seneste var i 2013. Det er den opprinnelige dammen som sto her, ble revet, og så ble det bygget noen overløpsterskler som vannet renner over. Det er en sånn naturlignende fiskeløp her, som fisken kan trives når den svømmer opp. Og en mulighet er for å komme passere den overløpet. Og en fisketeller er en elektronisk teller som teller hvor mange fisk som passerer. Og borte ved det andre kraftverket er det altså en betarist, altså horisontal vinkel, fisketett, så fisken ikke kan komme inn i turbinen. Og et omløp med en luke i toppen og i bunnen. Kikk litt nærmere på den. Så ser jeg, fisken kom bort der. En stor rist, 40 ganger 2 meter. Fisken skal ledes bort til et område. Og der er det en, hvis du ser fra siden, en luke med en åpning i toppen, åpning i bunnen. Det er åpent hele tiden, der fisken kan passere. Men luka blir også åpnet en gang imellom for å slippe drivgods forbi, så fisken kan også passere midt på det enkelte tidspunkt. Med dette kraftverket så blir denne kraftstasjonen den blir stengt under perioden med mest overvandring. Det er bare denne som er liksom utfordringen. Så fisken kommer jo fra høyre side på bildet her. Og det som ble gjort i det prosjektet her, det var ikke jeg som gjorde, men fiskene ble fanget i en felle oppstrøms, og så ble det implantert en liten sånn sender inn i fisken som sier pip hvert 5. sekund. Og så pepperer vi elva med masse sånne hydrofoner, mikrofoner under vann, som lytter til disse pipene, så kan man triangulere for å finne ut hvor fisken er. Og sammen med en trykksensor inne i fisken, så kan vi få en tidsserie av 3D-posisjonen til fisken, hvordan den har svømt. Så vi skal starte på om fisken valgte da å passere over de overløpene eller gjennom den fisketelleren, eller om du helt valgte å svømme gjennom det omløpet der nede ved kraftstasjonen. Så ser vi at 42% passerte på den gule ruta, og 58% passerte på denne ruta. Hvis du summerer det, så får du at det blir 100%. 100% forbislipp av bål. For så vidt ikke så veldig overraskende her. Vi har ikke noen utrygge ruter. Denne kraftstasjonen er stengt, og denne kraftstasjonen er jo, ikke noe, er jo fisketett, så fisken kan ikke komme igjen i turbinen på noen som helst måte. Men det er jo alltid en fare for at den skal bli klemt fast på ristet. Eller bare det at fisken ikke finner riktig rute, og snur og går opp igjen og blir værende lenge, og så kanskje mister energien sin, eller den blir spist av et rovdyr. Hvis vi ser nærmere på de som passerte gjennom omløpet her, så kan vi se på om de gikk i overflaten eller langs bunnen. Da ser vi at hele 30% valgte faktisk å gå i overflata, i stedet for langs bunnen. Da kan vi stille spørsmål om den hypotesen om at ålen går langs bunnen, den kanskje er helt valid. Det er det jeg kikket på her da. Så for å gjøre det, så så jeg på sporene til fisken. Så ser jeg at ålen den vandrer ikke sånn pent og ryddig i rett linje fra A til B. Den svømmer nedstrøms et stykke, og så stopper den kanskje litt. Den hviler i 4 dager, og så svømmer litt opp igjen, og så svømmer ned igjen. Så jeg prøvde å dele inn fiskesporene i perioder der den svømte nedstrøms, og perioder der den svømte oppstrøms. Det er også ikke fisk som migrerer oppstrøms, det er bare en periode der den velger å svømme oppstrøms litt. Og her har jeg tatt en sånn, jeg ser vi et tverrsnitt av elva, sett fra oppstrøms side. Og så har jeg plottet inn alle observasjonene av ål som passerer det tverrsnittet. Dette er ål som svømmer oppstrøms. Noen punkt er under bunnen her, men det skyldes mest problemet med batymetrimodellen. Her ser vi tydelig at ålen som svømmer oppstrøms i stor grad holder seg langs bunnen og langs sidene på elva. Men når vi ser på ål som svømmer nedstrøms, så ser vi at det er all over the place. Like mye i overflaten, kanskje mer i overflaten enn helt nede ved bunnen.
og det har ikke blitt dokumentert før. Så for å analysere det litt mer grundig, så prøvde jeg å lage et slags standardisert tversnitt. Jeg tenker så at vi drar hele elva ned, så den blir til et kvadrat. Det er venstre bed på venstre siden, høyre bed på høyre siden, og så overflaten av bunnen. Det gjør at jeg kan bruke det samme standardtversnittet for hele elva. Basert på det så prøvde jeg å lage et densitetsplott, se hvor stor tetthet er av fisk i deler av det tversnittet. For fisk som svømte oppstrøms og nedstrøms. Jeg så på fisk som svømte om dagen versus om natten. Og så på hvilken vannføring det var inne i elva da fisken svømte. Vannføringen er jo en kontinuerlig variabel, men for presentasjonen her så er jeg skilt mellom et kunstig skille på 80 kubikk per sekund, og sett at det er høy vannføring og lav vannføring. Når vi ser på resultatene der, mye informasjon her. Det er altså tetthetsplott som viser den gule fargen er en stor tetthet av observasjoner. Blå er lav tetthet. De øverste fire er bål som svømmer nedstrøms, og de nederste fire er bål som svømmer oppstrøms. Venstre side her har vi altså høy vannføring. På høyre side har vi lav vannføring. Og til slutt har vi natt og dag og natt og dag. Så ser vi at de tre øverste til venstre her er jo ganske like. Vi prøver å gruppere dem sammen. Og tilsvarende, de fem siste er også ganske like. Vi kan gruppere sammen. Og felles. Det som er felles for de her da, er altså enten altså bare ål som svømmer nedstrøms, med enten høy innstrømning, høy vannføring, eller ved lav vannføring, men på natten. Skal tolke det på en måte. Når det er høy eller natt, så er det jo vanskelig å se noe. Også hvis det er høy innstrømning av vann, så er det ofte assosiert med høy turbiditet i vannet, og vannet er ugjennomsiktig. Så nedstrøms og lav synlighet har vi dette tilfellet, mens oppstrøms eller ved høy synlighet har vi dette tilfellet. Og sånn jeg har tolket det, er at når ålen svømmer nedstrøms og den er lav synlighet, så kan den ikke bli sett. Og da ønsker den egentlig å svømme nær overflaten, for den skal jo svømme nedover. Og hastigheten er større der, så holder den seg vekk fra kantene på elva, svømmer i sentrum og nær de store hastighetene midten øverst i elva. Mens når ålen skal svømme oppstrøms, så kjemper den jo mot vannstrømningene, så vil den helst holde seg langs bunnen, eller langs kantene. Og hvis det er høy synlighet i vannet, hvis den svømmer i overflaten da, så står den i fare for å bli tatt av rådyr. Så dette kan i hvert fall forklare hvorfor 30% av ålen valgte å gå i overflateløpet fremfor å gå i langs bunnen da, i bunnløpet. En av forklaringene, det er mer forklaringer i artikkelen. Det andre eksempelet handler om laks, og er fra Laudal kraftverk i Mandal. Dette var et kraftverk som ble bygget på 70-tallet, da hele Mandalsvassdraget var fisketomt på grunn av sur nedbør. Så kraftverket som er bygget tok ikke så veldig mye hensyn til fisk, siden det ikke var noe fisk der. Men etter at man begynte å få kontroll på den sur nedbøren og begynte å kalke vassdraget, så kom laksen veldig fort tilbake. Og da sto man der med et kraftverk som ikke tok hensyn til fisk, og masse fisk. Det er også lang historie med mange forbedringer og mange tiltak for å få fisken forbi. Og dette er altså den siste runden. Forutsetningen for dette prosjektet var noen labtester fra Zürich i Sveits. De hadde tatt enkelte typer ledegjerder kan lede fisk. Dette er ikke et fisketett gjerde, det er gjerder med 50 mm åpninger, så fisken kan rett smette gjennom hvis den vil.
Men adferden til fisken gjør at den blir påvirket av både den ser posisjonen og den hydrodynamiske tegn i vannet, at den merker at trykket endrer seg, og at turbulensen er annerledes og sånne ting, gjør at fisken lar seg lede da, under enkelte forhold. Det er den ene forutsetningen. Andre forutsetningen er at smolten svømmer i overflaten. Vi sier jo typisk den øverste halvmeteren av vannet. Tredje forutsetningen har vi sett fra tidligere fiskeforsøk her, at fisken som kommer inn langs venstre bed av elva, i stor grad forsvinner inn i kraftverket, mens fisken kommer langs høyre bed, i stor grad svømmer rett forbi. Så fisken svømmer jo i stor grad, så går den med strømningen da. Ikke 100%, men i stor grad. Så sammen med da noen simuleringer i åpen form av vannstrømning i elva, så vi at det var en sånn skillelinje der vannet som kommer inn på venstre bed går inn i kraftverket, mens vannet som går langs høyre bed går nedstrøms ved typiske vannføringsfordelinger da, under smoltslippet. Hvis vi tar alle de forutsetningene sammen, så kommer vi til at det var mulig å lage et flytende ledegjerde fra den ene bredden, som skal lede fisken over til andre siden, forbi denne skillelinja, og håpe at fisken da ikke svømmer tilbake og inn i kraftverket. Så at det er et flytende ledegjerde er jo under forutsetningen at smolten svømmer i overflaten, og gjør at det kan bli en mye billigere konstruksjon enn hvis man måtte bygge den rett foran kraftverket og ha den helt ned til bunnen. Det er et prototypen som er satt ut i fjor vår. 90 meter lang, ikke veldig liten. 1,5 meter ned, ristene stikker 1,5 meter ned i vannet. Og lysåpningen da, mellom grindstavene er 50 mm. Og grindstavene er vinklet individuelt for hver seksjon, avhengig av hvordan strømretningen til vannet kommer inn på grunnet. Og hele konstruksjonen er modulær og kan kobles fra og dokkes inn til venstre bed om vinteren. Så er spørsmålet om den fungerer. Her ser vi noen av de fiskesporene. Dette er liksom den perfekte smolten. Kommer inn helt opp i oppstrøms enden av rista, men leder seg helt perfekt bort til enden og nedstrøms. Noen er ikke fullt så bestemt, og kommer til rista, ledes forbi, men får tilbake på. Noen svømmer bare rett utenom, ser ikke at det er noe grunn der i det hele tatt. Og noen krysser igjennom. Men det klarte seg faktisk. Rote litt foran rista, men den leder seg unna likevel. Og en andre, jeg vet ikke helt hva som foregår og hvor de skal. Jeg prøvde å systematisere det og se på hvor mange fisk som ledde forbi og hvor mange som reagerte med gjerne og sånne ting. I alt var det 118 smolt som vi fikk bord på. Fire av dem klarte ikke helt å bestemme. Ja, de kom ikke så langt ned før de sluttet å, sensoren sluttet å fungere. Og ganske omtrent halvparten av de som vi så spor på, de hadde interaksjon med grinna. De var minst nærmere enn 3 meter fra grinna minst en gang. Mens de andre gikk bare rett utenom. Og de som gikk utenom, de gikk jo da typisk langs høyre bed. Da ser vi at 83% kom seg forbi. Det er utover grad reddet. Men de som hadde en interaksjon med grinna, da var det 64% som ble ledet helt til enden. Og de hadde jo omtrent like stor forbiledningskapasitet da, som de som ikke hadde noen interaksjon med grinna. Men 36% de kryssa gjerdet på en eller annen måte,
Og de som krysset gjerdet, de gikk i stor grad inn i turbinene. Men det vi ikke vet er jo om de som krysset, om de faktisk gikk gjennom, eller om de svømte under. Her er et forsøk på en 3D-visualisering. Her ser vi grinden sett fra Optums side. På denne måten følger jo i overflaten, følger grinden hele veien bortover, før den plutselig dykker ned og svømmer under. Så det kan det tyde på at grinden bare ikke er dyp nok da. Her har jeg plottet alle de fiskene som vi hadde dybdesensor på. Det var ikke så mange vi fikk resultater fra dybdesensorene på, så det er relativt begrenset datagrunnlag. Figuren til høyre viser ledegjerdet sett fra enden og inn mot høyre bredd, venstre bredd. Det er oppstrøms der, og så nedstrøms på den siden. Så vi ser at noen, dette var den som vi så dykka under, ser ut som at den passerer gjennom og går tilbake, men det er bare en posisjoneringsfeil. Men den brun-gule her, den vet vi at går gjennom da. Hvis vi ser på sporet her, så ser vi at den er krysset gjennom i det området på grunn av det. Men vi ser også på, her så er det altså venstre bredd her og enden av ledegrunnen her, og så har vi bunnprofilet i elva. Og ser ganske mange av disse smoltene, de svømmer jo langs bunnen. Ikke bare at de dykker når de kommer til grina, men de er faktisk svømmer frem til grina ved langs bunnen. Så gjør det samme analysen på disse da. Det er ganske på datapunkt. Det er 25 smolt vi ser på her. Så ser vi at vi på natten, denne og denne, så er de ganske mye overflaten, men også ganske mye dypere. Mens ved høy innstrømning på dagtid, bare i overflaten, men det er ikke mange fisker snakker om her, mens med lav innstrømning på dagen, så er det mye dypere. Så forutsetningen for hele saken var jo egentlig at vi hadde denne fordelingen alltid, at smolten bare svømte i overflaten, men det ser vi at det er ikke helt tilfellet da. Hvis vi skal se tilbake på forutsetningene, ledegjerdet kan lede fisk. Ja, det kan jo det. Vi har sett et tilfelle at den passerte gjennom, så ikke 100%, men ganske bra. Smolten svømmer i overflaten. Ja, vil jeg si foreløpig. Det er ikke ferdig analysert, men det er jo tydelig at den svømmer ikke bare i overflaten. Smolt på kraftverkssiden svømmer inn i kraftverket. Ja, det ser vi fortsatt. At de som svømte på andre siden, de svømmer rett forbi, i hvert fall 83%. Så ikke 100% forbiledningsevne, men et skritt på veien. Jeg avslutter med noen anbefalinger for fiskevennlig vannkraftinntak. Hovedanbefalingen er jo mønsterpraksisen da, med et fiskevennlig, fisketett alfa- eller beta-list, dersom det er mulig. Der det er mulig betyr jo da, hvis du skal bygge et nytt kraftverk, vil det også være mulig. Og hvis det er et lite kraftverk som du skal tilpasse i etterkant, så vil det gå an. Men hvis du skal begynne med dette i Glomma, så vil det bli dyrt med nedstengninger og et veldig stor rist. Så det er ikke praktisk mulig. Og der det ikke er mulig, så kan man ha et adferdsgjerde, tilsvarende vi har gjort, eller noe annet. Men det er ikke noe som fungerer for alle arter. Ålen vil ikke la seg påvirke det i det hele tatt. Sjøørreten i mindre grad enn laks. Ålen liker å dykke inn i alle små hull den kan finne, så det fungerer ikke. Og veldig viktig, med en fluktrute som er mulig å finne, og som ikke skremmer bort fisken. Så en fluktrute, altså et omløp, må være i nærheten av der de store vannstrømningene er, gjerne på enden av ledegrista. Og du må ikke skremme bort fisken. Hvis du har for liten åpning dypt ned i vannet, så får du stor akselerasjon av vannet som fisken blir redd for det. Og selv om vi så at ikke all ålen svømte
gjennom bunnløpet, er det fortsatt anbefalt å ha en åpning i bunnen for all. Og putt økt vannslipp i vandringsperioder. Styringen av krafttrekket etter pisken, spar på ja, akkurat i den perioden, den måneden som det er veldig mye laks eller veldig mye ål, så kan man måtte slippe mer vann forbi. Og ta hensyn til fiskens atferd, men ikke stol på myter. Må teste de mytene før man konstruerer noe basert på det. Og da er jeg klar for spørsmål. Flott. Tusen takk, Halvor. Det var en veldig bra presentasjon og ja, veldig mye forskning som måtte komme inn i dette. Og jeg tenker at det er flere av oss som har økt forståelse over hva fisk foretrekker og hvordan den beveger seg når den treffer obstruksjon som vannkraft. Jeg ser at Nils har hånd oppe. Trykket på allo mikrofon. Du kan snakke, tror jeg. Ja, takk for en veldig fin prestasjon, Halvor. Jeg bare lurte på, når du ser på hvor mange fisk som går inn i inntaket i forhold til hvor mange som går utenom, hvordan er det med vannføringen da? Er det like stor vannføring inn i inntaket som det som går utenfor? Har du vurdert de sammen? I stor grad, så gjennom den smoltslippperioden så går det ca. 50% inn i kraftverket og 50% forbi da, 40%-60%, så det er ikke noen stor variasjon der å analysere. Nei, akkurat. Jeg tenkte på, man kunne også tenke seg at hvis jeg tester passive tracere, legger ut radiosendere i noen passive små klumper som driver med passivt med vannet, og så og se hvordan det må oppfanges en del av det i forhold til med fisk. Mm. Du tenker på grina også, eller? Ja, stemmer. Ja, Ja, det er jo et relativt enkelt forsøk å gjennomføre. Ja. Ja, takk skal du ha. Tror du har dempet, Philip? Ja. Vi venter for flere spørsmål. Dere kan bare ta hånd opp. Mens vi venter, jeg lurte på ledegjerde for laks. Hva er erfaringer med å holde den rent og vedlikeholdt og sånn? Godt spørsmål. Det har egentlig vært ganske positivt overraskende, da. Det er en sånn grindvensker som er montert på denne rista. Ristene kan heises opp med en vinsj, og det er en slags kam som står på toppen som fjerner drivgods når du løfter opp rista. Så da begynner man i oppstrøms ende, og så kjører man det nedover. Men at vi har en sånn parallellstrøm langs rista gjør at når du liksom fjerner, hvis du går bare med en rive og løsner litt drivgods, så flyter det ganske godt forbi. Det har ikke vært et stort problem med drygods. Ok. Morten har hånd opp. Kjør på, Morten. Ja, er jeg på nå? Ja. Ja, først og fremst, tusen takk for et veldig interessant foredrag, og alltid fint å få presentert forskningsfronten på det som skjer med dette viktige tema. Jeg vil bare sånn også nevne at forståelsen av dette med fiskepassasje gjennom sånne altså kraftverksinntak og ikke minst atferden ved sånne installasjoner som for eksempel ledegjerde og
og at man lager sånne gunstige virveler, for eksempel, sånne lokalhydrauliske forhold, så er det viktig å ta med seg i betraktningen at i de aller fleste elvene hvor det er sånne kraftverk og den type problematikk, så er det også predatorarter, og du har jo nevnt det litt, men jeg tror predatorarter som stor elveørret, for eksempel, som jakter på smolten, eller vinterstøingene som jakter på sine egne barn nesten, det har såpass stor betydning på adferd foran et turbininntak, at det også burde ha blitt forsket litt på, eller tas med mer i betraktningen når det gjelder fiskens adferd, om den går høyt i vannmassene, eller om den søker ned mot bånden, for eksempel. Det er et moment som jeg selv har sett flere ganger, at det er fisk eller stimer med smolt, for eksempel, som blir jaget av større fisk, og det påvirker adferden veldig. Da. Og så jeg benytter alltid anledningen nå til å minne om at vi har jo, er det 33 fiskearter i Norge, norske regulerte vassdrag, og det er jo, nå vet vi etter hvert veldig mye om laks og ål, veldig bra kunnskap, sånn som du har presentert nå, men så vet vi da vesentlig mindre om, skal vi si da, nærmere 30 andre arter som lever i regulerte vassdrag, og som er påvirket av vassdragsreguleringer og kraftverksinntak og turbinproblematikk og så videre. Så jeg ville si at for oss som rådgivere, jeg blant annet jobber mange i andre arter, og der vet vi ingenting, fordi de har helt andre livssykluser, helt annen adferd og så videre, altså en ikke forutsigbar adferd, sånn som laks og sjøørret har. Så der skulle jeg ønske at man gikk videre og prøvde å få fram kunnskap om flere andre arter i regulerte vassdrag. Men man må jo ta et og et skritt av gangen, og her har jo du presentert en ganske bred problemstilling som jeg satte veldig pris på å få ta del i. Så takk skal du ha. De ledegjerne som forsøkene fra Schweiz, der er det jo forsket på flere arter, i hvert fall 6 forskjellige arter som de testet her. Ja, det skulle jeg også gjerne ha sett. Er det publisert? Det er publisert, ja. Claudia Beck. Jeg kan sende en link. Å, kjempefint. Veldig bra. Takk. Ja, takk Morten for tilbakemeldingen og så vise frem at det er flere arter som trenger masse fokus på. Ja, det er det. Er det noen flere spørsmål? Jeg vil gjerne få en kommentar fra Leif. Han har vært med i prosjektet hele veien, så det er sikkert noe å tilføre. Hvis du er her. Nå kan Leif snakke. Takk for det, Halvor, og takk for flott presentasjon. Ja, kommentaren er jo at dette her er jo svært lovans, og vi vet jo også det at selv om dette ledegjerdet i Mandalsvassdraget er 90 meter langt, så er det allikevel ikke fullkomment, for det skulle kanskje ha gått helt over til andre siden, sånn at det fortsatt er en god del å gå på også i denne første prototypen, og som du også forklarer, Halvor, så ser vi vel at mange smolt dukker under ledegjerdet, så det er åpenbart at det må jo testes ut. Det er jo en løsning der ledegjerdet går til bunns. Det enkle svaret på akkurat det, sånn at det står igjen egentlig en god del fysisk uttesting her. Men allikevel med det som vi ser fra denne installasjonen her da, i Mandalsvassdraget, så er det jo svært oppløftende. At man kan redusere dødeligheten på vei ned betydelig med en sånn innretning, og heller ikke skade fisken i den prosessen, det synes jeg er helt fantastisk. Det er jo ikke jeg som står bak oppfinnelsen i seg selv, så jeg kan jo fint skryte av det
andre har gjort i dette her, og det er veldig lovende. Så jeg gleder meg egentlig til å få testa den andre steder, hvis det blir aktuelt, og med få gjort noe med de kalde små svakhetene som i den første prototypen. Det vel heller ingen som regner med at den første prototypen du lager helt perfekt, sånn at vi lærte jo mye både i prosjektering og utformingsfasen, og så lærer vi en del nå da. Så jeg håper jo at dette her kan videreføres, kanskje i hovedsak som fysisk uttesting og med god oppfølging av fisken, for at mye av det teoretiske forskningsarbeidet er nå gjort rundt dette her da. Så takk for det. Takk, Leif. Leif, Morten? Ja, en kommentar til det Leif sier, og jeg støtter veldig det. Dette er veldig interessant å se resultatene av. Og jeg mener også at vi ledegrind bør prøves andre steder, fordi og jeg var jo med helt i starten nede i Laudal for mange, mange år siden, da vi, altså før noen kom på tanken med en ledegrind. Men den konfigurasjonen til kraftverksinntak og dam, den er jo litt spesiell der, fordi turbininntaket og der ledegrinda står, det er ganske lang avstand fra der og ned til dammen. Og det gjør at strømdraget liksom forbi og videre ned mot dammen, det er en viktig del av det som driver resultatene, sånn som det er min egen vurdering. For normalt så er kraftverksinntaket helt inntil dammen, hvor det da ikke er en sånn god mulighet til å gå videre nedover i vassdraget og ned mot dammen da. For det burde da prøves et sted hvor turbininntaket er inntil dammen, noe som kanskje er mer vanlig konfigurering da. Mente du nå at det var ekstra utfordrende i Mandal, eller at det var mer gunstig forhold enn andre steder? Ja, jeg tror det er mer gunstig med at fisken går lettere forbi, fordi altså, den er fortsatt i en god nedstrøms del av elva, selv om den har passert inntaket til turbinene da. Jeg har tenkt egentlig litt motsatt, at et annet sted så vil du ha kraftverket, og så har du denne ledegjerdet som du kan lede helt til andre siden, og da komme til et trygt omløp, så det ikke har noe fare for at fisken svømmer tilbake igjen da, når den har kommet forbi. Ja, forutsatt at du da har en tett rist eller ned til bånd som går altså 95% på tvers av elva og leder fisken inn til et avløp, så jeg er enig med deg. Men med en sånn konfigurasjon, men delvis ned i vannsøylen og bare en delvis av del av elvebredden, så er det en litt annen situasjon da. Men konseptet er kjempeinteressant og håper at det både utvides og brukes mer. Og så lurte jeg på, kom på det nå, disse spilene. Jeg husker en gang jeg var på en studietur i Amerika, da hadde de noe av det samme konseptet der, og da vridde de spilene, altså elementene i rista, slik at når fisken kom inn til rista, så kunne den ikke se gjennom, fordi spilene var vridd. Og så tenkte jeg, er det en mulighet for å gjøre det her, eller? Det er jo det som kalles loopers, det du snakker om nå, da. Så er det jo, står jo de grunnstavene 90 grader på vannstrømningen, på en måte. Ja, mens her er jo på en måte forutsetningen at disse grunnstavene skal endre vannstrømningen, sånn at de får turbulensforhold og strømning og trykkforhold rett oppstrøms, som vi vet at fisken reagerer på, da. Så det er jo litt annen forutsetning. Men det er jo den siste artikkelen som jeg nevnte fra Sveits, da, der har de brukt noen sånne kurvede grindstaver, som er mindre falltapp og bedre, bedre forhold. Og der vil jo i hvert fall være mye mer begrenset hvor mye du kan se gjennom, da. Ja, akkurat. Så jeg tror nemlig det kan ha en betydning, for hvis den ikke ser gjennom, så er det ikke så lett å prøve seg det og gå gjennom heller. Så ja, det er veldig interessant. Hva tenker du om åldybden, Morten? At ålen svømmer langs bunnen, er det overraskende? At den ikke bare svømmer langs bunnen?
Ja, altså jeg har jo hørt om denne forskningen fra Tyskland med Finn Økland, så jeg har på en måte blitt litt klar over det, for, og det har det sett veldig pris på å få liksom mer empiri på det. For, men jeg tror vi fortsetter vel å lage bunnåpninger, og ålen kan også bruke smoltåpningene i overflaten da. Og i Klosterfoss i Skiensvassdraget så foreslo jeg at man kunne forbinde bunn, altså åleåpningen i bunnen med et rør opp til smoltutgangen i overflaten for å gi den flere valgmuligheter. Da. Og så er det jo at flomlukene også er åpne i, som en del av minstevannføringsslippet. Og da er det vel vist også at ålen går over flomluker, som, altså klappeluker og sånt da, som slipper overflatevann. Så konklusjonen blir vel å fortsette å lage varierte løsninger som gir både bunnåpninger og toppåpninger, vil jeg tro. Ja. Takk skal dere ha. Tusen takk, Halvor, for en spennende presentasjon. Det er et spørsmål til fra Endre, så vi tar den, og etterpå vi avslutter. Ja. Du har mutet, Endre. Sånn. Ja, Endre avslutter i Norsk Grønn Kraft. Vi bygger små kraftverk, 11 kraftverk, og er jo borti disse hensynene som må tas med fisk og ål av og til. Jeg lurer på, er det noen erfaring med bygging av overfallsinntak, trålerinntak, forskning, eller altså spaltåpning for eksempel, er det 15 mm som gjelder i et overfallsinntak? Litt synspunkt på det? Er det noen som kjenner til forskning eller erfaringer på det? Jeg kjenner ikke til det. Jeg tenker umiddelbart på Kvanda-inntak da, som er veldig fiskevennlig, men ja. Det er ikke alltid det er den riktige løsningen. Kanskje andre har erfaring? Nei, jeg kan nevne litt, jeg har ikke noen forskningserfaring, men sånn overfallsinntak med tyrollerist, det har jeg vært med på å lage, hvor ikke sant, vannet faller over og siles gjennom disse rørene i tyrollerinntaket, og så skal fisken trille videre nedover. Og det som har slått meg er at når vi skal få det til å fungere både for nedvandrende blankål og kanskje ja, liten smolt for eksempel, eller ungfisk som er enda mindre enn smolt som skal flytte seg nedstrøms, så er dette med lysåpningen viktig. Den må jo da være ned mot en centimeter og under det. Og da er det ikke bare lysåpningen som betyr noe, men det er jo fallet på rista, nedstrømsfall, slik at fisken ikke skal bli klebre. Hvis det meste av vannet faller gjennom rista, så vil det være en seksjon nederst som fisken kan bli sittende fast, rett og slett fordi den kleber seg fast. Og der kunne jeg vært veldig interessert og fått vite litt mer om hva slags fall, hva slags vinkel må en sånn rist være for å få all fisk til å komme trygt ned. Det er, kan være et veldig enkelt forskningsprosjekt med å sette opp et sånt forsøk da, å slippe vann. Så, Ja, det er et konkret eksempel som vi jobber med nå, så tenker vi rektangulære rister som måtte ha en liten flate på toppen, som, der vi ser det renner litt vann på toppen av hver spile. Og så tenker vi minstansføring som vi slipper ut i et basseng som går på tvers av elva med strømsrister, slik at fisken eller ålen lander i et basseng der før det blir sluppet videre nedover. Og i det prosjektet er det konkret krav til nedvandrende ål, det er ikke stilt krav til andre typer vandring eller andre typer fisk. Ja. Men det er sikkert andre fiskearter i vassdraget. Ja, det er nok sikkert det.
Ja, men det var bare litt interessant å høre om det var noe erfaring på det. Ja. Så uansett, takk for innspill. Nei, tusen takk for engasjert diskusjon. Og takk til deg, Halvor, en gang til, for en veldig fin presentasjon, og lykke til med siste innsport. Takk for det. Takk skal dere ha, og vi vil gjerne se dere neste måned for neste spennende tema. Takk, takk. Ha en fin dag. Takk for nå.